Dette med å dele bilder på Instagram, det er ikke alt som er lov, så noen ganger så sletter Instagram bildene, det har jeg sett med deg. Ja. Hva slags bilder er det de har slettet? Instagram har slettet bilder med nicknamene mine. Hva tenker du om det? Nei, hva tenker man det? Det er jo, jeg synes det er dritspesielt at gutter får lov til å gå ut med nicknamene sine, ikke jeg. Jeg er bare nytt, liksom. Kommer du til å prøve å poste det igjen? Ja, ja, gud ja. Altså, jeg har gjort det flere ganger. Jeg tror liksom, jeg begynner å finne ut av hvilken sånn, siste gang jeg hadde en strek over den ene nippelen og ikke den andre. Det gikk gjennom. Det var så veldig utenfor bildet. Jeg må liksom putte på en sånn blomst. Jeg har ikke lyst til å ha blomst på nippelen min. Det er ikke, da hadde jeg jo hatt en blomst når jeg tok bildet da. Ja.